Takk og lov, all denne snikingen har gjort meg sulten. Hva var det? Det må være lunsjpausesignalet. Det var ikke ekstra mat, det var til statistene. Mat til statistene. Jeg tror de er sinte. Løp, Titans! Der, en fluktbil! Ja, de er tomme for energi til å jage oss. Å, hurra! Bra jobba, Titans. Nå holder vi utkikk etter Zack Snyder. Hei, det er Zack Snyders parkeringsplass. Og det må være kontoret hans. Og det ser ut som han har en vakt. Det er ikke hvem som helst som står på vakt. Det er allsidig skuespiller Patrick Wilson. Hva skjer da, Patrick, kamerat? Får vi komme inn? Vi er her for å be om en Snyder-cut av vår episode 365. Å, beklager. Jeg kan ikke slippe dere inn. Jeg lovte Zack å være hans. Watchmen! Kult! Night Owl! Det stemmer. Og nå må jeg be dere om å dra hjem. Men vi har reist så langt. La meg snakke med han her. Ugle til ugle. Nei. Nei, nei. Nei, ikke hvis du spanderer lunsj heller. Hør her da, folkens. Jeg slipper dere aldri inn. Æsj, jo! Det er umulig å komme forbi. Jeg har en idé. Se, det er Aquaman. Hvor? Rett der borte, Patrick. Kall meg Ocean Master. Tronen er min, Aquaman! Ah! 298. 299. 300. Føles bra. Zack Snyder? Du trener på kontoret. Det er kult, ass. Takk, dere. Teen Titans, sant? Åh, han vet hvem vi er! Zack, kan jeg kalle deg Zack? Det er episode 365 i serien vår, og vi vil gi fansen vår det beste. Vi vil at du gir oss en Snyder Cut. Så interessant. Syns du? Er du interessert? Klart. Hva tenkte dere på? Jeg kan gi dere en episk periodestykke-look, eller den mørke, kolete stilen, eller den post-apokalyptiske greia. Gjør det du tror blir best. Å ja, vi digger stilen din. Liker dere stilen min? Stilig? Vel, jeg kan absolutt gi dere den. Ok, så sitt ned og slapp av og la meg bruke magien min. Å ja, dette kommer til å bli episk. Vi skal knuse de fjolsa. Tenk, let's go! Hvor kom regnet fra? Samme det! Regnet gjør denne kampen mye mer episk! Si meg, Darkseid! Får du lett blåmerker? Robin! Våkne opp, Robin! Våkne opp! Jeg er ferdig! Jeg er ferdig med Snyder-cutten! Jeg drømte nettopp om det! Vel, du drømmer ikke mer nå, faktisk! Har jeg gitt dere alle en Snyder-cut? Hva? Nei, nei, nei! Vi ville ikke ha sveisen din! Vi ville at du skulle regissere episode nummer 365! Jeg ville sagt ja, men den er jo slutt alt. Kan du ikke fikse det i etterproduksjonen? Beklager, sannheten er, den lar seg bare ikke redde. Det blir ingen Snyder-cut. Se lys på det, Robin! Vi fikk kanskje ikke en super Hollywood-regissør, men nå ser vi i hvert fall ut som en! Booyah!